Søvn deles inn i ulike søvnstadier, der vi gjerne deler i lett søvn, dyp søvn og REM-søvn. Og det er den dype søvnen som er den viktigste søvnen. Det er den man trenger mest av for å bli uthvilt og fungere bra neste dag. REM-søvn har også fått mye omtale, mest fordi at de aller fleste av drømmene våre er i denne REM-søvnfasen. Men man kan også drømme i andre søvnstadier. Den dype søvnen ser vi først i søvnperioden, så uavhengig av når man legger seg, så ser man at den dype søvnen kommer først. Så etter 3-4 timer søvn, så er man på en måte ferdig med den dype søvnen. REM-søvn viser et annet mønster, hvor man har REM-søvn ca. hvert 90 minutt i løpet av natten, men at selve lengden på REM-søvnfasene er da lenger og lenger utover natten. Slik at på morgenkvisten har man ofte en ganske lang REM-søvnperiode. Det er også vanlig å våkne opp en og annen gang i løpet av natten. Det er ikke alle som husker at de har vært våkne, men alle har vært våken kortvarig i løpet av natten. Søvn reguleres av et samspill mellom ulike faktorer, og dette er nyttig å vite når man skal behandle pasienter. Dette samspillet mellom da søvnbehovsfaktoren, døgnrytmefaktoren og atferdsfaktorer er da helt avgjørende for å kunne behandle pasienten på best mulig måte. Denne søvnbehovsfaktoren er en faktor som øker med antall timer man er våken. Så jo lenger man er våken, jo mer av søvnbehovsfaktoren har man. Døgnrytmen er da naturlig nok avhengig av hvor man er hen i forhold til sin egen døgnrytme. Hvis man holdes våken en hel natt, som nattarbeidere gjør, så har man altså mye søvnbehovsfaktor, men likevel så sover mange nattarbeidere kortere tid etter en nattevakt enn til vanlig. Og det er fordi at det er døgnrytmen som bestemmer søvnlengden. Søvnbehovsfaktoren bestemmer søvndybden. Og likevel så er det atferdsfaktorer som er den viktigste faktoren, for vi kan overkjøre disse to andre faktorene ved hjelp av atferd. For eksempel det nattarbeider gjør for å holde seg våken på natten, til tross for at man har vært våken veldig mange timer og også har en døgnrytme som tilsier at man bør sove, så klarer man ved hjelp av inntak av kaffe, bevege seg, snakke med noen, skru opp lyset, klarer man å holde seg våken på nattestid.